Tanken, hviler i kobra. Planken en gang til. Så dette er fortsettelsen av det andre programmet. Del 2. Oi, så kommer det. Og inn i kobra. Ta noen dype pust. Så nå skal vi inn i løfte på armene og bena bakover, holde. Du kan også ha armene sånn. Eller sånn. Og vi hviler. Og en gang til. Løfter opp ben og rygg. Det er bra. Vi kommer ned. Ta en pust. Vi går inn i barnet. Kjenne strekken. Og vi tøyer. Armen opp. Kom ned. Og vi motsatt side. Øvelse. Sitte sånn på tærne, eller rett på hælene. På hælene her, eller på tærne. Vi tøyer over. Når du strekker ut tærne, så kjenner du at det strekker under fotsålen. Jeg er ganske stiv her. Ja. Motsatt side, kjenner at det strekker i livet. Skuldrene kommer med, og så kan vi
så en armen ned. Løfter opp bena. Jobber veldig med kjernen. Oi, oi, oi. Pause. Skal opp i bordet. Baken. Kom ned. Og vi skal fra side til side. Puste inn. Puste inn. Puste ut. Ok, det er fint. Og så skal vi igjen opp i bordet, og du kan også velge om du går hele nedi. Jobbe her. Vi kommer ned. Tøyer vi litt fremover i hoftene. Ruller fra side til side, og vi tar høyre kne ned mot gulvet, puster. Armene til siden, og motsatt. Kommer til midten. Og inn i happy baby pose. Strekker ut bena. Og vi kommer ned. Og slipper taket. Og vi ruller opp.